Velkommen til Økonominyhetene. Finansbransjen kan kalles bransjen uten talsmenn. Knut Brundtland fra ABG Sundal Collier med i studio for å snakke mer om dette. Vi skal også se nærmere på Statoil, RCL og TGS. Men aller først, Trygve, hvordan går det på Oslo Børs i dag? Ja, vi har en ganske spennende dag, fordi det var litt svagt i går. De amerikanske børsene var også ganske flate og drev litt tidligst, fordi alle venter på da hva som skal skje i møte da i Europa, i EU. Hvordan man tror at det skal komme den redningspakken, og hvor stor den og om noen skal ta tap og alt dette her. Men det blir ikke noen beslutninger der på søndag, det utsatt til onsdag. Og da har børsene vært sånn litt usikre, men vi ser at de europeiske børsene rundt opp 1% i dag. Så det en liten positiv undertone, og DNB Nord opp 4% faktisk. Så det liksom litt mer positivt innen finans- og banksektoren, og man tror kanskje da at det kommer en løsning som da vil være bra å roe markedene, for at usikkerhet liker man ikke. Men på Oslo Børs har vi hatt da en oljedag, eller har en oljedag, og Oslo Børs nå opp 2%, og det skyldes ene og alene at dette berømte Aldous-feltet i Nordsjøen, som et nytt stort oljefelt, og hvor Statoil da 40%, og Petoro 30%, og det norske oljeselskap, som et relativt lite oljeselskap, de har 20% i den lisensen. Og de har selv sendt ut en melding her, hvor at andelen til det norske oljeselskap alene vil utgjøre i det feltet 145 milliarder kroner. Det store tall. De kommer ikke med en gang, og sannsynligvis må det investeres nå. Men da snakker man om at hele det feltet da kanskje har en verdi på 8-900 milliarder kroner, og det en fjerdedel av det norske petroleumsfondet. Så det sier noe om størrelsen. Og det har da fått kursen på det norske oljeselskap til å hoppe da 35% i dag, naturlig nok. Og sannsynligvis det mye mer i den aksjen hvis da det så store verdier, og hvis de kan hentes ut i en rimelig tid, og kontantstrømmen blir ordentlig. Så det positivt. Og så den andre siden med det, at i det norske oljeselskap, som da har da denne 20%-andelen i Aldous, så det da Aker og Kjell Inge Røkke da, som kontrollerer det norske oljeselskap, og det tror de har 40% i omtrent i det norske oljeselskap, som de har fått i løpet av det siste året eller annet, eller to, og dermed så også Aker-kursen opp 10%. Så dette en sammenlignende kjede, slik hvor da verdiene liksom ruller bakover. Og det oljedrevet selvfølgelig da den oppgangen på det norske oljeselskap og på Aker. Og den store biten av oljesiden da, det jo da Statoil, som da opp 2%, omtrent som da hovedindeksen, fordi at Statoil veier så tungt i hovedindeksen, så at når da vi får en oppgang på 2% i Statoil, så skal det mye til på andre aksjer som dårlige, for at du da ikke får en oppgang. Så at vi har Statoil opp 2%, og vi har det norske oljeselskap opp 35%, vi har Aker 10%, basert på at det, og det nesten utrolig, at man har funnet disse da reservene som man da har doblet nå, og man snakker, og dette her vil jo, hvis det riktig, så vil jo på en måte forskyve da slutten på norsk oljealder langt ut i tid. Langt ut i 10, 20, 30 år kanskje. Så det ganske dramatisk, men, og da kunne man kanskje trodd at utslagene i kursene ville vært enda større. Men det ganske stort nok, og etter hvert så vil man finne ut at det tar tid og ting koster og videre. Og det ikke så enkelt, men i dag så det da åpenbart veldig oppløftende og morsomt, og kursene har gått i taket da på de riktige aksjene. Og så har vi også sett i dag, det bør også nevnes faktisk, det har at Yara jo opp 3%. Og det skyldes at Yara har kommet med gode resultater, dobling av overskuddet fra i fjor. Det lå i kortene, aksjene har drevet oppover lang stund. Vi har kommentert at det stor interesse for Yara og har vært det lenge, særlig kanskje det blant store institusjoner. Og forklaringen fikk vi da i dag, så man kunne anta at resultatene var veldig gode. De selger mer, de tjener mer. Og de formulerer så enkelt som at verden trenger mat, og når man trenger mat, så må bøndene ha bedre produksjon, og de trenger da mer kunstgjødsel, så enkelt er det. Og det vel sannsynligvis hovedbildet på børsen.